årsens leierdager i 26. januar? Nei, men det var så nu. Og en faste totter at velja årsens leier, en innenfor det allmänna og en innenfor det privata. Og til samband noen fer jeg faktisk det heit av te og tunne vimføl, tunne starfelleier at senda hon tilnevningar. Tilnevningar til hver skal gjøres årsens leier 2012. Og det kan du gjøre inn i synergi.fo, og her kan du finne et link som viser til en søye som du kan utfylle. Og hvis du gjør det 18. januar, så er vi en lodakast med noen gaver fra synergi. Men det tøtninga mykla seg for okkom til å få hjelp fra tær og øron til at få oss lega tilnevningar som tilbyr. Du kan lese om alle regler og alt inni av syna. Jeg gleder meg å høre fra deg og tær. Og glem meg å vite hver for at det er vi her nå, og just årsensleier 2012. Takk for det.